Ingen reagerer på det. Men jo lengre paus, jo mer rolig blir mennesker. Testa meg en gang på jobbet i morgen, var det en sans. Klokka 9, gjør ni så her. Møtet stannet opp. Folk inn med der den her kommer hummet, der kommer hummet. 5 minutter senere, der kom det bra, han ikke var det. Så hva går grensen? Det er interessant. Det var et vanlig fødrag, ja. Det ringde meg en kvinne her om dagen fra Sveriges Televisjon. Hun pratet ekstremt langsamt. Mykje langsamt. Hun hadde månadslønn. Lång tid. Og så ringde hun seg, og så røkte hun i bakgrunnen. Jeg hørte hun røkte seg. Vet du, det verste vet du, folk låtsas som ikke gjør det de gjør. Vet du at det røker luren? Hvor skjønner de som dølger seg her? Blåser bort det. Nei, jeg hørte det der! Og så... Her er en kvinne som er fast anstelt, som har det på plass. Så ringde hun og sa han sånn, ja, god dag. Ja, god dag, sa jeg. God dag. God dag. God dag. Ja. God dag. Ja, det her tar 5 sekunder med litt. God dag. Ja, så sa han, jeg ringer fra Sveriges Televisjon, SVT. Jeg skal si SVT 2 ganger. SVT, SVT. Ja, sa jeg, ok. Og vi har en pratshow på gang til sommeren. 2000 og... Ja, 5. Og hvis vi ikke har diagnoser... Ja, hoppas ni får någonting.